Da har vi kommet til andre del av møtet, og dette er temamøte om triple threats to our ocean. Så vi skal ha først et foredrag ved professor Christoph Heinze ved Geofysisk Institutt ved Universitetet i Bergen. Og så skal vi ha 2 kortere foredrag etterpå ved Nele Meckler og ved Tor Eldevik. Så vi starter med Christoph Heinze. Han er professor i marin biogeokjemi ved Geofysisk Institutt og Bjerknessenteret for klimaforskning ved Universitetet i Bergen. Han har doktorgrad fra Universitetet i Hamburg og Max Plancks Institutt for meteorologi i 1990. Professor Heinzes forskning omhandler blant annet modellering av marine biogeokjemiske sykluser, kvantifisering av den globale karbonsyklus, tolkning av fortidsklima fra sedimentkjerner og tilbakekobling mellom biogeokjemi og klima. Han er en av hovedforfatterne på IPCC-rapporten The Fourth Assessment Report of the Intergovernmental Panel on Climate Change og revisjonsredaktør for IPCC Fifth Assessment Report. Heinze har vært medlem av det Norske Videnskaps-Akademi siden 2019, og han koordinerer nå det pågående EU Horizon 2020-prosjektet Comfort om havets vippepunkter. Vær så god, Christoph. Ja, tusen takk, Lise. Good evening, dear colleagues, dear friends. Can you hear me? Okay, good. Then we can start. Currently, it's so that we experience drought, extreme precipitation, and a lot of changes in the climate system. But we look mostly at the atmosphere because we can experience that. But the ocean is less visible to us. So, and in this talk, I will look a little bit below the surface and address 3 main issues. First, I will talk about the hazards, or some key hazards for the ocean: warming, acidification, and deoxygenation. I will talk about the oceanic buffers and their timescales, and at the end, about damage limitation. First, the hazards: warming, acidification, deoxygenation. We have quite a good knowledge about how the ocean changed in the past 200 years. We can see this, that the global sea surface temperature increased by about half a degree, that the surface ocean pH value that describes the increasing acidity, or that the ocean gets less alkaline, it's well documented by models and observations, and also that the ocean oxygen is declining by today about 1% as compared to the pre-industrial. The ocean temperature changes a little bit, surface temperature changes a little bit smaller than for land, and this indicates already that there is still the possibility to store even more heat in the ocean. But with these changes of the state variables in the ocean, there are associated some hazards or issues. I will start with the warming. And one problem for organisms in the ocean is that their well-being is not homogeneously or linearly correlated with temperature. Most of them are more vulnerable to warming than to cooling. It's well known from the so-called Epley curve and other investigations. So if we warm the climate and the ocean, organisms get more and more under stress. But there are other issues. For example, you heard probably about coral bleaching. So corals, warm water corals, are very sensitive to further warming. There is sea ice loss. The stratification will change in the ocean, it will increase, and the ocean dynamics change, the currents change. There is funnily also a cooling in the subpolar gyre, which is fully consistent with the climate warming. We see a slowing of the down of the ocean circulation. There is sea level rise through thermal expansion, through dynamical effects, and hydrologically.
are increasing marine heat waves documented and predicted, and there is a promotion of harmful algae blooms under warming. I'm coming now to the next hazard. This is ocean acidification. This occurs due to the uptake of CO2 in the ocean. The pH value sinks. And this is first of all a hazard for the shell material of tiny plankton organisms, be it animals or plants. And this is here from this table is from a meta investigation about literature. And what we can see is that really those organisms that produce calcium carbonate shell materials are endangered through this process. And there are further things. You have heard probably about that one of the biggest coral reefs on the world is lying here outside of the Norwegian coast. Cold water corals, they are getting more and more endangered because the saturation horizon for calcium carbonate is slowly rising. Also, many metabolic processes in the ocean are pH dependent. Some keystone species in the food web may vanish, like the pteropods, important as a nutrition for fish. The CO2 buffering, so the CO2 sink gets less efficient. Deep ocean ecosystems become at risk. And the marine calcium carbonate sediment more and more dissolves. So what is at the surface of the sediment is more and more dissolving. And interestingly, there will be some kind of a hiatus in the climate sediment record. So there will be a gap so that even future generations may not fully record what we have done in 10,000 or 100,000 years. Eystein may correct me afterwards, but I think it's an interesting thought. I come to the deoxygenation. Because of the ocean warms, there will be less solution of oxygen. And we know from investigations of different organisms that they are very much dependent on the oxygen level. And many organisms or many fishes cannot exist at low zero oxygen. One of the magical lines is, so to speak, 60 micromoles oxygen per kilogram seawater for different groups of organisms. And this is only an approximate ballpark value, but there are many areas in the ocean that increasingly go below this 60 micromole per kilogram. But that's not all. So the warming that reduces the oxygen solubility at the sea surface, that leads also to the fact that if there is oxygen production in the ocean, that an oversaturation, it will quicker escape to the atmosphere than before, so that will contribute to the oxygen loss in the ocean. There are expanding oxygen minimum zones, particularly in the Pacific Ocean. Biogeochemical regimes may change from oxygenated to not oxygenated, and they become microbe-dominated ecosystems. Also, by this process, the formation of the strong greenhouse gas N2O or Lustgas is promoted, also H2S. And in combination with human nutrient inputs by the Haber-Bosch process, we put many reactive nitrogen into the ocean, and that can trigger mass extinctions thousands of years beyond where we are now, and we may not be even able to stop it. So this is a typical kind of a tipping point and a regime shift. It's a little bit speculative, but it's a possibility. I will now come to the oceanic buffers and their timescales. First, a view on the atmospheric CO2 concentration. So CO2 is a greenhouse gas, and because the molecules in the atmosphere, the CO2 molecules, interact with the radiation and trap long-wave radiation escaping from the Earth's surface. And we are currently at around 415 or 410 to 15 ppm. We are about here.
And if you go back, then this has not been seen in a very long time in Earth's history. And we can look on what the ocean does with that. This is the main agent of the CO2, is the main agent of the warming of our climate. About 2/3 of the warming agents or the warming is due to CO2, and the rest comes from others like methane, N2O, chlorofluoromethanes, and others. And we can see what the ocean does with it. I will first say that the ocean is a very good CO2 buffer, because luckily, in contrast to fresh water, or the CO2 is reactive in the ocean. It will dissociate into bicarbonate and carbonate, and therefore the ocean is a big buffer. I can show you here a map where the anthropogenic carbon, so the excess carbon we put into the atmosphere, is stored in the ocean, and this is from a model calculation here from Jerry Chipruta from the Bjerknessenteret. And you can see it's the North Atlantic is a hotspot, but also the Southern Ocean, because it has a very big area. The other thing is that it's the fact that the ocean is a big heat buffer. So actually 90% of the additional heat that human-made CO2 and emissions and other greenhouse gases that are heating up the atmosphere, 90% of this total excess heat has ended up in the ocean so far and has prevented an even stronger warming. And about 30 to 40% of the excess CO2 has been absorbed by the ocean. So there's a big service that the ocean does to us. And for the assessment of the climate system, we need coupled atmosphere-ocean biogeochemistry models, so-called Earth system models. So an Earth system model is basically a climate model plus biogeochemistry. So, what does the ocean as the CO2 sinks? So in this diagram you see here the emissions on the top, and like a mirror image where these emissions ended up. The gray is the fossil fuel emissions, the orange is the land use change, and about half of the emissions of the annual emissions end up in the atmosphere, and then about 25% in the land and in the ocean. But you see also that the land has a source, so the biggest net sink is actually the ocean. And it does a big service to us. The warming would be much bigger if that effect would not happen. But now the question is, how fast does this happen? And we can have a look at a simplified view of the ocean circulation with sinking of water here in our areas, then a deep flow to the Southern Ocean, some upwelling, rising of waters and recooling, and then the spreading of deep water masses into the Northern Pacific and Indian Ocean and the return flow. This takes about 1,300 years, that process. So it's slow with respect to human timescale. So it's a very slow thing. And this adds a certain specific flavor to the climate problem. So, if we put heat or CO2 or any other substance in the low latitude ocean, and then it will somehow exchange with the high latitudes where it will be mixed down and then spread into the interior of the ocean. But the problem is that this time scale, the mixing from the surface ocean down, takes a long time. So the effect is that if we add something which is not good for organisms, it will be trapped for some time in the surface and then slowly mixed down. But because the ocean has such a long time scale, so what we put in, we never really get out again. So therefore, there is a big memory in the ocean. It's so to speak, the flywheel of the climate change. And that is in one point good, because the CO2 and the heat end up in the ocean, but also it will be there for a very, very long time. And one can see this, and for example, in zonally averaged sections for temperature. So the polar regions are here, north and south, and here south and here north. This would be the carbon stored in the ocean. So the human-made carbon, this would be the human-made heat. It's from the last IPCC report, from the physical basis part. And you can see that exactly what has been shown in the simplified three-box model happens indeed in the ocean. And we can also have a look a little bit more at the pH. This is a figure from the Laufset, also from the
the Bjerknessenteret, which made its way into this IPCC report. And this is not an average, that is this line here where this pH follows. So we are living here in the north, and you can see that here, due to the deep water production, a lot of low pH water is mixed downward, but there's a big accumulation at the surface. So these two things make it very problematic. On one hand, we have an accumulation of change at the sea surface, and we have also the low pH waters and low oxygen waters and high temperature waters entering the deep ocean with a very long turnover time. Currently, it's very much discussions about tipping points that would be thresholds where nonlinear change could be triggered in the ocean or somewhere else in the Earth system. And these events where the one component of the Earth system or the ocean would change, this is called a regime shift. So a change from one stable state to another, often irreversible on human timescales. If you look at the lower part, that is some kind of a ball cup analogy on how you can have a regime shift. So if you have a shock, for example, or if you change the boundary conditions in that regime, that suddenly this ball can roll over this threshold, then it may end up here and it may not get out easily. And exactly that is the situation that we are in. On the large scale for the ocean system on a very long time scale, but also locally or regionally in smaller parts of the ocean. And this critical threshold, this would be, so to speak, the tipping point. If there would be some kind of shock, be it, for example, the human-induced forcing with greenhouse gases, then we can cross that threshold or the tipping point and get a regime shift. And we are running a project, this COMFORT project, in the moment with about 32 partners from also intercontinental partners. And we are looking at a series of areas, tipping elements, that are high probability, high impact. So this is a little bit different of what you hear sometimes about the Western Arctic ice sheet or the Greenland ice sheet or other big changes that may happen in future, but these are things where we are quite certain that they will happen, and that also have, if accumulated, they will have a high impact also to human beings. And these are circulation changes, also changes in the Southern Ocean CO2 uptake. These are the warm water corals, which are really endangered, the Great Barrier Reef. Changes in the modes of circulation in the El Niño Southern Oscillation and in the monsoon, coastal acidification and deoxygenation and open ocean deoxygenation. And also in the global ocean, the warming and marine heat waves and open ocean acidification are big issues. You can have a look at our paper that we published last year as a perspective. One of the tipping elements, which is a little bit more large scale, is the overturning circulation in the Atlantic, where the water masses turn over, and by the heat that is given to the atmosphere brings a big service also to our climate here in Norway. And what we get with the global temperature change is a reduction of this overturning, and still, I mean, for a relatively moderate warming, we get into the possibility that we have a very strong collapse or very strong, let's not say collapse, but a very substantial weakening of that overturning circulation. This is still an actual field of research, but this weakening of the overturning circulation is observed. And this is a complicated slide, but it shows on one hand also what I told before for the temperature and the carbon. This is shown for the oxygen. Here, if that would be the change in oxygen from now as compared to the beginning of the Industrial Revolution, and we see also this issue that from the polar regions you bring in the low oxygen into the deep water.
So the same happens for the oxygen. And this is a result from this actual project that we have here, where Andreas Oschlies from Kiel, from the GeoMar, has made an experiment with a model where he stopped all greenhouse gas emissions at now, where we live now. So that will never happen. This is the best possible case that we can have. And what happens to the oxygen in the ocean if we do this? So this is the best we can expect, according to this model, is that the oxygen will go down here by about quite an amount. And it will do so for about 500, 600 years. And then there is some in this model run, because also the temperature, is stagnating, the warming is stagnating. You get some change and some reoxygenation, but for several hundred years, one gets a very strong decrease in the oxygen, which is also shown here in this, also in many deep water areas. So it's a widespread deoxygenation that can be triggered. In the best case, that we don't warm any further. And another issue is that which is more or less an irreversible process, is that due to the addition of low pH water created by the dissociation of the CO2 in the seawater, so by the human-made acidification of the ocean, we dissolve part of the surface sediment. I mentioned that before, but I wanted to show this to you here. You see from a quite recent paper, these are all sediment samples taken from the surface. So this map is following the surface of the ocean bottom, and you can see that the calcium carbonate is lying as snow on the submountain ridges, and it's known since about 1957 when Bolin and Eriksson presented their theory about the buffering of the CO2 in the ocean. It's known that this dissolution of calcium carbonate can neutralize part of the CO2 we put into the system. And we can see this also from observations that it's more or less the undersaturation, or the increasing undersaturation for calcium carbonate is triggered here by the human-induced CO2 brought into the ocean. Deep water production here happening in the Atlantic, and these areas are more prone to dissolution, and also in the Mediterranean. And this process, it does not kick in on time scales shorter than 1,000 years, because you have to wash at least once, twice, and very many times the high CO2 water over the ocean bottom. And it's really a big effect after 40,000 years, but the Earth system will neutralize a big amount, about 11/12 of what we put into the atmosphere, but we have to wait about 100,000 years for that. So that sees that there are checks and balances in the Earth system, but they take a long time. Then we have also marine heat waves. In the past, you may have heard about the blob in the Pacific with tremendous impacts on ecosystems. And these marine heat waves are analog to what we see in the atmosphere and on land. And there are a number of these past heat waves that can be attributed to the human-induced warming, and we expect even more in the future. And this is reconstructed changes in marine heat waves over the past 100 years, with very strong increases also in the lower latitudes. So it's a big issue, and also now people look into combined events of not only heat waves but also low pH, also acidification and deoxygenation events coupled, and these are especially harmful for organisms. I will come now to the last part of the presentation, damage limitation. So
I think we are beyond the point where we can raise our fingers and say, well, beware. Yeah. So there is damage happening to the Earth system due to climate change, and we can only, our main task, in my point of view, is to limit the damage, because there will be damage, or is damage occurring already. One concept that helps to solve this is the concept of planetary boundaries and safe operating spaces. That was developed in part in the Stockholm Resilience Center, and we work also with Thorsten Blenkner from that institute together in our present project. And they have developed this, they scanned through a lot of literature for different hazards in the Earth system, not only the ocean, and established, is there already big danger? Are we in this kind of a risky zone, or are we beyond a green, that means not dangerous situation? And if you want to be safe, in the safe operating space would be green. If we go to these risk areas due to changes, human-induced changes of the Earth system, then we already leave the safe operating space for humanity and enter a risk area. And this helps in order to prioritize a little bit the different problems that we have in the Earth system. Ocean acidification here is still not green. The corals may not like that statement, so that can be discussed. But there are other climate changes in the uncertainty risk, and it will change quite quickly in the next years and decades. But there are two things. It's the biodiversity and the nutrient inputs. And the nutrient inputs are directly coupled to the de-oxygenation, which are way beyond the planetary boundary, and that have to be fixed. So the additional reactive nitrogen input into the Earth system, be it land or ocean, has to be addressed with high priority next to climate change. And they are related to these problems. So this is one big framework that can help to steer us through the maze of the next years and decades. We can take actions. There are, in principle, three possibilities. We can try for ecosystems to support biological and ecological adaptation by restoration or something like that. And conservation measures, we can address the causes of climate change, reduce the greenhouse gas emissions, or do some other technical mitigation. And then we can enhance societal adaptation if all the other factors fail. One issue is relocating people, for example, from areas with big sea level rise. So people are thinking about this, and it's sad that they have to think about it, but one has to do it. A very simple approximate relationship is the amount of CO2 we blow into the atmosphere, and no matter how quick or slow we do this is directly translating into a climate warming. And people have done many scenarios and projections. Here are some which go backward with where the emissions are taken out. And don't look at the details. I just say that people are discussing how can we reduce or can we take out the CO2 out of the system, store it somewhere safely. Negative emissions. And we went through this in a seminar, through this paper also in detail. There are different options: afforestation, bioenergy and capture, biochar, enhanced weathering, direct air capture, ocean fertilization, and soil carbon sequestration. Most of them have side effects, negative side effects, and on the other hand, they are not ready for implementation, and the mitigation scenarios that would save us, they ask for large-scale implementation of something like this in 8 years from now. And this is not realistic. I mean, it's not going to happen, in my point of view. So this is just about 1 or 2 weeks old. It's the UNEP gap report that shows an estimate what will be the emissions of greenhouse gases in gigatons carbon equivalents at year 2000. With current policies, we end up here with something like 3 degrees, something like that, or 3.5 degrees.
with the reductions that the countries or that participate in the Paris Agreement have promised. You may get down a little bit. If there is a big support from financial systems and so on, we can end up with 2.8 degrees, but we are very far away at the estimate for 2030, away from what we should be at for the 2 degrees or even the 1.5 degree. Yeah. Yes. So, coming to the summary. So, we talked about the hazards, warming, acidification, deoxygenation. We are quite certain that they exist. They emerge, they show up. And then we have these oceanic buffers and their timescales that show that the Earth system has some healing processes built intrinsically in that buffer these part of this human-induced climate change away, but they are very slow. So they are too slow for us to work really well. So, and when it comes to damage limitation, that's difficult to achieve due to current lock-ins that we have planned wrongly with our energy production and our lifestyles. And so it's a major societal, interdisciplinary, societal and individual challenge to solve that problem, and it has to be done quickly. And this is very, very challenging. So now I have said a lot of negative things. I would nevertheless like to stop on a positive note. And I recommend to read this old book from Voltaire, Candide, or The Optimism. And it's a very funny book. It's about a lot of disasters. It couldn't be worse than that. But in the end, it ends on fairly positive, I would say. And there's one professor who always said it's the best of all possible worlds we live in. And you can see, if you look at the Earth system, how it heals itself. It's maybe true, but nevertheless, I've added a question mark here. But the hero of this story said also that we must cultivate our garden. And I think this is the thing we should do. We should go ahead and cultivate the garden earth so that it's beneficial for us. And we should not, in order to do this, we need peace, of course, and that is one of the priorities, and also in order to save the ocean, I think, in the present situation. Thank you very much for your attention. Tusen takk, Christoph. Det var mye å ta tak i her, men vi venter med spørsmålet til etter vi har fått alle foredragene. Den neste som vi skal ha opp på podiet, det er Nele Meckler. Hun er professor ved Institutt for geovitenskap, Bjerknessenteret, Universitetet i Bergen. Nele Meckler er professor i paleoklima, og skal gå tilbake. Hun forsker på jordens klimahistorie gjennom de siste 65 millioner år. Og i det siste har hun fokusert på å videreutvikle og anvende innovative metoder for å rekonstruere fortidstemperatur ved hjelp av forskjellige geologiske arkiver, som avsetninger på havbunnen eller dryppsteiner. Hun er utdannet i Tyskland og har doktorgrad fra ETH Zürich i 2006. Før hun kom til UiB i 2015 har hun jobbet som postdoc og forsker ved Caltech og ETH Zürich. Hun ble medlem av akademiet vårt i år, så med det så gir jeg ordet til deg, Anne. Anna. Ja, tusen takk, Lise. Hører dere meg? Ikke ennå? Nei. Hallo? Ok. Ja, tusen takk at jeg får lov til å følge etter Christoph og gi litt lengre perspektiv. Jeg skal holde dette foredraget på engelsk også. Det er litt enklere for meg. I like to think of myself as a climate geologist, so I like to look at long time scales, and I think the reason why I'm talking after Christoph is that I think we can contribute a little bit the long-term perspective to the kind of issues that Christoph mentioned here. This is especially important because, as Christoph showed, we are moving the system at the moment very quickly outside of the state that we are used to and that also the nature and ecosystems have been adapted to. And so it is useful to
look into the rearview mirror and see how an Earth system or a climate system in a very different state behaves and operates, and where vulnerabilities could lie. So the fact that we are moving out of the system, the stable system, is illustrated in this figure. It's a complicated figure. I'll walk you through it. But we are basically here at the moment. We have passed us about 10,000 years of a very stable climate. This plot I should have mentioned is the global temperature as different from today. So the stipple line here is where we are today. You see on the right here the scenarios for the future, given different emission scenarios. So whether how well we are able to reduce the emissions or even take some CO2 back. And then all the way back here, you see climate history, the history of Earth's temperature way back in time. This graph covers the last 65 million years, so the whole time since the extinctions of the dinosaurs. And it's a little bit strange to look at because the time axis here is compressed in the past, so you have almost 60 million years in this part, and then it's kind of stretched out in the younger we go. What you see here is that Earth has experienced very different states. We have both colder states than present. These are the ice ages, the glacials, that have dominated the last 2.5 million years, more or less. And then we have climate situations where the climate system was much warmer than today. And we can kind of pick from these scenarios for the future, we can pick times that were roughly similar in terms of the climate system. And we can study those to look for analogs or look for clues on how a system under such conditions that we will experience in the future will operate. A different version of this plot is shown here. Now the timescale is not as strangely compressed and expanded. We go back even further in time. The reason I wanted to also show this plot is that it shows, in addition to the temperature, it shows the evolution of CO2 in the atmosphere. So we see, as Christoph already pointed out, that the CO2 is a major agent, and we see many common features in those two curves. So the warmer climates of the past are to a large extent due to higher CO2 concentrations in the atmosphere. And what we also see in this plot is what the global expression of these different heat states looks like. So you see both in the scenarios for the future how warm the different parts of the Earth are going to get. And you see for the past climate states how this warming or cooling was distributed. And you see again that we have climate states that are similar to the more optimistic scenarios. And then we have climate states further in the past, at around 50 million years ago, that are much warmer even than what the more negative or the more pessimistic scenarios predict for the end of this century. And it's this kind of extreme greenhouse climate that I want to talk a little bit more about. This is a state that we won't reach very soon, but we might reach in a few hundred years. And I think it's very worthwhile to look at how the Earth system and the climate system operated under those kind of conditions. One thing we have found out already is that this extreme greenhouse climate can actually be very unstable. If we go back to the figure that I showed initially, you actually see this if you look closely at this very warm peak here. You see that there are events that stick out even more. I want to just spend a few minutes to talk about the one that is most obvious here, this peak warm event that happened at the boundary of the Paleocene and the Eocene. We call it the Paleocene-Eocene thermal maximum, because this has been studied in quite a lot of detail because it is seen as a potential analog. This is a time with very rapid warming, at least on geological timescales, very rapid warming. So we think that we can learn a lot about what's expected for the nearer future. And just by the way, this is thought to be due to CO2 injections into the atmosphere
of one of those large igneous provinces that we heard about earlier. So this Paleocene-Eocene thermal maximum, as I said, is seen as a potential analog for the future. On this graph, I don't want to explain it in all the detail, but this first graph shows a measure of changes in the carbon system, which we interpret as an increase in atmospheric CO2. So going down on this graph means an increase in CO2, so you see a rapid increase and then a slow recovery. And below that is reconstructions of ocean pH. So you see that this change in the carbon system also led to a decrease in pH, ocean acidification, like what Christoph talked about. So this event is reconstructed to have seen at least a doubling of CO2 from an already high level. This led, we think, to a rapid warming of around 5 to 6 degrees globally, so a really large warming. And when I say rapid here, again, I'm talking as a geologist, so rapid means like 5,000 years or so. So this is still a lot slower than what we are seeing today. So keep that in mind. Ocean acidification was on the order of 0.2, 0.4 pH units, so much larger than what we have experienced already. And we know that this has led to mass extinctions in the ocean, specifically in deep sea organisms, and many like large-scale reorganizations of ecosystems in the ocean. So we see that events that may be similar to some extent, but slower than what we are doing today, have happened in the past, and they have had huge consequences for ecosystems. Now I want to take maybe a step back and talk a little bit just briefly about how we actually generate this kind of information for the past, because it's not straightforward. How do we get reliable information? We are lucky that we have these climate archives, these fossil shells of organisms that once lived in the ocean that are accumulating in the ocean floor, and that we can retrieve with drilling cores from the ocean, getting down to those old layers and picking out those tiny sand-sized shells from the ocean. And then we have to use tricks to actually generate information from these, because we can't just stick a thermometer, obviously, into those shells. We have to use indirect information. What we do is that we analyze the chemical composition of these shells, and that reflects the conditions in the ocean water at the time when these shells were formed, when these organisms lived. The problem with this approach is that it's indirect, and there's often overlying factors, overlying influences on the signals that we measure. So it's very hard to extract one climate parameter like temperature out of those chemical signals. And that is why the community is constantly working on improving our tools, of expanding our toolbox to be able to extract that information more reliably. And this is also where my work has been trying to contribute. So what we are doing in my lab is that we have developed or further developed a tool that allows to extract just temperature out of those shells. I won't go into any detail here. It's called clumped isotope thermometry. And this tool allows us now to reconstruct just temperature without any overlying influences, and that gives us completely new insights into how the ocean behaved in the past, and we're specifically looking at these greenhouse climates. So we have applied this method to a record of a downcore record that is obtained from the North Atlantic. This is how the world looked like 50 million years ago, quite a big difference from today. You might have a hard time finding Norway here. You have big oceans that aren't there anymore. But anyways, all of this, of course, also complicates our interpretation of the records. But we have now generated the first reliable temperature record for the deep ocean for this last 65 million years. And this is what it looks like. So you see our new data in black here, some blue data from other locations in the Atlantic on top of it. You see CO2 reconstructions at the bottom, and the red curve is what we had previously interpreted our
kind of difficult to interpret indications for. So we see that our data now show that the ocean was actually much warmer than we thought. And this is crazy, right? Like we get up to 20 degrees in the deep Atlantic Ocean at 3,000 meter depth, where we today have temperatures of 2 degrees. So the world was very, very different back then. So we get warmer temperatures than we thought. And what's I think is even more puzzling, and we're struggling to understand that, is that we have these large changes of on the order of 8 degrees in the deep ocean this far back in time. So this, we don't understand this yet, but it just shows us that when we go to these very different climate states, the ocean can behave very differently from what we know today. And so this gives really important perspectives, and also it's kind of humbling that we really kind of see what we don't know and don't understand yet. So I just want to summarize that what we've learned so far is that under those greenhouse climates, the climate system can be very unstable. I showed you the example of this PETM, or the Paleocene-Eocene thermal maximum. We have these events repeatedly in these greenhouse climates. We don't fully understand them yet, but it's scary. The previous increases of CO2, although much slower today, have had really large consequences for ecosystems. And reconstructing the past ocean is challenging, but we're constantly improving our tools and our abilities. And so we get new insights all the time. Thank you. Tusen takk, Nele, for denne reisen tilbake i tid. Da tror jeg vi skal se litt fremover igjen. Og da det neste foredragsholder Tor Eldevik. Han professor og instituttleder for Geofysisk Institutt ved Universitetet i Bergen, og forsker ved Bjerknessenteret for klimaforskning. Hans forskningsfelt havets rolle i klima, inkludert hvordan svingninger i klimaet kan forutsies år til 10 år frem i tid. Eksempler hvordan temperatur og nedbør over Europa og isdekket i Arktis varierer med Golfstrømmens nordlige forgreininger. En slik forutsigbarhet har direkte implikasjoner for ressurser og ressurstilgang, for eksempel knyttet til vannkraft, havkraft og den berømte iskanten i Barentshavet. Eldevik ledet arbeidet med de europeiske Videnskaps-Akademienes EASAs ekspertrapport for beslutningstakere, A Sea of Change, Europe's Future in the Atlantic Realm. Eldevik ble medlem av Akademiet i år 2022. Så vær så god, Tor. Hei. Preses, rektor. Ja, da skal jeg gå litt på kryss og tvers fra de foregående talerne, og prøve også å se litt frem i tid. Og det finnes jo knapt noe mer i Atlanterhavets favn enn Bergen. Vi jo en by og, skal vi si, hovedstad, ja, vi sier det, reist på fisk, sant? Der har du atlantisk torsk, fisket i nord, saltet og tørket sendt hit. Vi ble en relativt kontinental by basert på handel med den varen med Europa, og den har svingt med klima og andre hendelser i Europa og verden mer enn 1000 år tilbake i tid. Jeg kommer straks tilbake til den rapporten som Lise snakket om. Det konteksten jeg skal plassere dette i. Men vi kan jo bare prøve å ta noe akutt fra instituttlederverden, eller Norge, eller verden i dag, som kanskje relevant for dette her. Offentlig finansiering av forskning, og spesielt grunnforskning under press. Altså, vi trenger mer penger til forskning. Det gjør vi alltid. Men det veldig relevant, spesielt for det Christoph snakket om. For veldig mye av de tingene vi har dokumentert, grunnen til at vi vet at vi har klimaendringer, det empiriske, pluss grunnlaget for å modellere frem i tid, det gjort som forskningsinnsats. Enten dekket av institusjonene selv, eller det vi fortløpende klarer gjennom forskningsprosjekt.
Så veldig mye av den beredskapen Norge har i dag, for selv å overvåke og diagnostisere og se hvordan det går med disse utslippene og de mulige utfallene, det skjer gjennom hva forskningsinstitusjonene velger å finansiere selv, eller hva vi klarer å få finansiert konkurranseutsatt. Og jeg synes det diskutabelt i hvilken grad det et bærekraftig prosjekt for den biten av nødvendig overvåking, if you like. Og så vi selvfølgelig heldige, fordi at, som jeg viste, vi bygget på fisk, vi har vannkraft tilbake 100 år, så av de land som godt dokumentert hva klima har vært og hvordan det svingt, så vi godt velsignet i Norge. Det andre, og dette jo her, hva skal vi gjøre, hvordan skal vi leve mer av fornybare ressurser? Regjeringen har jo nå gjennom året kommet med stadig nye ambisjoner om vindkraft, og de har sagt at innen 2040 ambisjonen at vi skal produsere havvindkraft tilsvarende det vi har av vannkraft i dag. Det betyr, hvis dette mulig, og vi skal gjøre det, da må 2-3 vindturbiner ut hver uke frem til dess. Det blir ikke nødvendigvis noe denne uken, og neste uke kanskje ikke heller. Så det trykk og en skala på ting her, som ganske hemningsløst. Og uten at det nødvendigvis peker noe på det første punktet, men det mangler en kunnskapsbasis også. Regjeringen, det som du kan flagge som knyttet til havvind i forslaget til statsbudsjett slik det ligger nå, for 2023, det 80 millioner. Altså 80 millioner, det mye penger, det ikke det. Men Hywind-Tampen, den ene, den koster 5 milliarder. Så det et eller annet med ambisjonsnivå og skala, og hvor mye vi committer for å få til dette her. Og implisert i den rapporten og det vi dokumenterte der, så jeg kommer til, det at vi må jo også utnytte det vi kjenner om klima, forutsigbarhet, og så videre best mulig for å få plassert for eksempel havvind på en hensiktsmessig måte. Så nå kommer litt reklame for meg, mest reklame for Akademiet. Dette var en rapport som kom rett i forkant av FNs klimapanel sin rapport i fjor. Vi fokuserte spesielt på havet og Atlanterhavet da. Sea of Change, Europe's Future in the Atlantic Realm. Og hadde ikke vært for Lars Valle, som passet på både klokke og kalender, så hadde vi holdt på fremdeles. Så takk for det. Og da var jeg så heldig å få lede ekspertgruppen som flere kolleger i Bergen og en rekke internasjonale kolleger. Og dette jo noe som Akademia har investert ganske mye i de siste årene, og jeg går ut fra at man fremdeles prøver å satse på hvordan få samlet den kunnskapen vi har til noe vi kan formidle til beslutningstagere. Og i ESA-kontekst så det jo veldig mye Brussel og EU det går i. Og siden denne har druknet litt i korona, så forteller jeg dere litt om hovedfunnene siden jeg har fått sjansen til å være her. Så rapporten handler om 4 ting. Hvor vi i dag, hva vi må for all del unngå, hva vi uansett må forberede oss for, og det som ikke vi har vært så mye inne på, uansett om vi nå under global oppvarming eller ikke, hva det med dypere kjennskap, eller vi kan ta mer hensyn til fra klimasystemet, så vi kan leve bedre med. Og det jo et bra perspektiv. Her en sammenstillingsfigur fra hvordan Atlanterhavet ser ut fra satellitt. Det laget av Helle Asbjørnsen som postdoc på Geofysen. Og dere ser de varme vannmassene, det solen varmer mer ved ekvator enn i nord, så de varme vannmassene beveger seg med Golfstrømsystemet nordover, østover, inn i Norskehavet, hele veien opp til Barentshavet som isfritt hele året, og der finner vi den fisken dere så på slide nummer 1. Oppå dette her så går vestavindsbeltet, det tar med seg den varmen som i havet under, og vestavindsbeltet varierer i seg selv også, og der har vi mer eller mindre sammen med skyen og regnet som kommer, forklart klima over Europa. Det ikke helt sant, men kvalitativt så det, og det Europe's Future in the Atlantic Realm, som vi snakket om. Og som en motivasjon, her har du en tabell, bare se på velget 2017 eller 2018, det spiller ingen rolle, men dette altså da i 10 000 millioner euro viktigheten av ulike marine sektorer
for Europa. Så i den grad endring, kollaps, forbedring, forutsigbarhet kan utledes av de tingene vi forsker på, de tingene vi kan si noe om, så er det fantastisk viktige ting. Arbeidsplasser i søkk og kav, sant? Og det er noe som Christoph husker jeg prøvde å utfordre oss på Institutt en gang, og jeg tror kanskje vi skulle hatt noen workshops på det en gang i halvåret. Vi må ikke alltid svare at mer forskning trengs. Hva er det beste vi kan si nå? Og det er jo litt det som er poenget med den type rapport. Altså, hvis vi var nødt til å anbefale noe, hva anbefaler vi nå? Ok, det var en digresjon. Nå blir det litt repeterende fra det Christoph var inne på. Her ser dere hvordan temperaturen i havoverflaten globalt har varmet seg opp de siste 120 år. Det er denne her cirka graden vi snakket om, over 100 år. Og det som er kjempefascinerende, hvis dere ser på den blå skyggen, det er usikkerheten. Da var det relativt sporadisk med målinger tidlig på 1900-tallet. Så var det en krig, så var det ikke all verdens målinger. Og så kom de mer operasjonelle fiskeriene og målingene, og så fikk vi satellittene i 1980, og da har det nesten ikke noe usikkerhet på estimatet i det hele tatt. Men igjen en digresjon. I tillegg, siste 100 år, ca. 15 centimeter havnivåstigning, og så denne her en tidels enheten i havforsuring. Det som er veldig viktig å vite med havforsuring er jo at det er en logaritmisk skala, så hvis du øker med en faktor, med en enhet 1, så har du økt med en faktor 10. Ok. Det er der vi er nå. Hvis vi forblir på den klimautviklingen vi er på nå, med utslipp og oppvarming og så videre, det er ikke sannsynlig at vi kommer til å være de neste 100 årene, for da tror du må brenne all den oljen du har og litt til, men uansett vi er på den trajektorien nå. Da ser du at det er en oppvarming av havet på ca. 4 grader til år 2100. Du får en global havnivåstigning mellom 0,5 og 2 meter, og det som i dag er 100 års stormflo, det kan du risikere kommer årlig. Og du får da en havforsuring på ca. 0,4 enheter. Og hvis dere husker de geologiske tingene som Nele nettopp viste, da er vi på sånne skalaer som er utslag på geologisk skala. Og da begynner du å konkurrere med de naturlige kontrastene, hele spennet i systemet. En ting med havnivåøkning, om det er 10 cm eller 20, det sier gjerne ikke så mye. Det som er interessant er jo hvor mye det går inn over land. Så her er en illustrasjon på hvor mye 1 meter havnivå det blå her går inn over land i Europa, hvis du får det, NB uten flomvern. Altså de fleste av disse landene har flomvern. Så det var en illustrasjon på hvor langt inn 1 meter havnivåstigning går. Så det vi uansett må forberede oss for, hvis man ser på det vi vet fra litteraturen, alt dette her er jo sammenstilling av eksisterende litteratur. Vi har ikke gjort noe egen forskning direkte knyttet til dette, det er sammenstilling av litteraturen som var til dags dato. Så hvis vi klarer Parisavtalen sånn noenlunde, så er det en oppvarming av havets overflate på ca. 2 grader. Havnivåøkning opp til 1 meter, men det er stadig usikkert hva vi kan forvente, men det er det vi må ta høyde for, og det betyr da at dette vi kunne frykte kom årlig. Det blir 5 ganger mindre galt, men det er likevel slik at en 100-års stormflohendelse, den risikerer du hvert 5. år. Og så en havforsuring på ca. 0,2, som fremdeles er dramatisk og har konsekvenser for systemet. Hvor lenge er jeg på tid? Ja, men da dropper vi Golfstrømmen. Den kommer ikke til å kollapse, var det vi fant. Den kommer ikke til å kollapse. For dette er hovedsaken min. Altså, i alt dette her, det blir varmere, isen smelter og så videre. Klima svinger jo fra det ene året til det andre. Kan vi bruke den kunnskapen bedre? Og da kommer vår venn fisken inn igjen. Så hva ser vi systematisk igjen i de klima vi lever i, for eksempel over Europa, når det systemet der borte svinger litt i varme og i styrke?
Altså, jeg synes jo den figuren nærmest meg fantastisk, men jeg innser et relativt høyt abstraksjonsnivå på den. Men poenget, det du ser igjen i hvordan havet svinger der borte til høyre, det ser du igjen i ulike tidsskalaer for hvordan vintrene varierer over Europa. Over Sentral-Europa, Frankrike, så har du systematisk svingning på 5-10 år. Det følger hvordan vestavvindsbeltet varierer. Over Skandinavia så har du en svingning på ca. 14-15 år. Den følger styrken på Golfstrømsystemet. Og over Iberia og Storbritannia så har du noe som følger hvordan varmen i Nord-Atlanten akkumulerer seg på 50, 60, 70 års tidsskala. Så i den grad du kan predikere disse tingene, så kan du predikere den delen av klima over land knyttet til temperatur. Det er fantastisk å vite at dette er de dominerende karakteristiske tidsskalaene for hvordan varmt og kalde forhold for landbruk endrer seg, nedbør, om snøgrensen går opp 100 meter, om du heller skulle vært i Myrkdalen eller på Voss og så videre, gitt at du kan gjøre dette med tilstrekkelig presisjonsnivå. Et annet eksempel, selv om det er en tegneserie borte til høyre, så er det basert på empiriske og direkte observerte data. I kalde år, altså når virkelig The Atlantic Realm ikke kommer stort forbi Kirkenes, da er det lite torsk eller atlantiske arter i Barentshavet. Når det strekker seg hele veien opp mot grensen til Karahavet og mot nord, da er det mye større utbredelse og fangst av torsk. Hvis du kan forutsi hvordan disse pulsene kommer opp, hvordan det svinger med klimasystemet, det har lignende tidsskala med det røde der, da vil du være en lykkelig person når du vil gi noe til forvaltningen. Forvaltningen er i stor grad i Norge i dag, i management reports og sånt, forvaltningsplanen for Barentshavet og sånt, den er veldig tilbakeskuende. Hva har vi observert? Det tar i veldig liten grad hensyn til i hvilken grad vi har verktøy som kan predikere 1-5-10 år frem i tid. Og jeg er så heldig de siste 3 dagene, eller 4 dagene, så har jeg faktisk vært på Hotell Admiral, der vi har hatt årsmøte for arven etter Nansen. Det er det største norske forskningsprosjektet i dag, og det er fokus på Barentshavet og disse tingene. Så det er kjempegøy. Ja, og da begynner vi å nærme oss det som er veldig viktig og folk er opptatt av, kraftproduksjon. I blått, fra år til år, ser dere hvordan styrken på vestavvinden innover Bergen og regnet som kommer, svinger. Og i rødt, det er ikke perfekt, men jeg ser hvor tett det er koblet til den kraftproduksjonen vi får til. Dette er rent empirisk. Det ene er Statistisk sentralbyrå, og det andre er styrken på vinden. Tenk om vi kunne forutsi den blå kurven noen år frem i tid, og da ha et estimat på hvilken kraftproduksjon som er mulig ved det norske vannkraftanlegget slik det er i dag. Og så kunne vi også vite eventuelt hvilke år det er en god tid å drive vedlikehold, og så videre. Disse tingene prøvde vi å være litt utradisjonelle med i en type klimarapport. Ikke bare beskrive sånn er det i dag, så mye varmere er det blitt de siste 100 årene, sånn blir det i 2100 hvis ikke vi passer oss, men også ta dette også, hva kan vi leve bedre av mens klima svinger opp og ned rundt denne her oppvarmende trenden vi er på. Så hovedbudskapet, i hvert fall til forskjell for de 2 andre talerne som allerede har dekket det godt, det er at potensialet i å høste av det hverdagslige, hvordan klima svinger fra måned til måned, år til år, og gjerne 10 år frem i tid, i den grad vi klarer å favne det på en forutsigbar måte, enten fra ting vi har observert eller ting vi modellerer, det potensialet er enormt. Altså ressursene våre lever i det, de fluktuerer med det, det være seg fisken, det være seg landbruk, vannkraft, og hvor er det fornuftig å plassere disse havvindparkene i konkurranse med alle mulige andre hensyn. Og jeg vil også da anbefale artikkelen som Christoph litt beskjeden refererte til, The Quiet Crossing of Tipping Points, der at alt dette som skjer når det endrer seg etter hvert som vi går, det behøver ikke være veldig spektakulært, men det kan ha akkumulert nok til at vi likevel ikke kommer oss
tilbake. Så det var også en sånn beskjed vi prøvde å få fram i avslutningen på den rapporten. Tusen takk. Tusen takk, Tor. Og jeg kan bekrefte at det har vært 3 veldig spennende dager med norsk havforskning om Barentshavet i Bergen disse dagene. Nå har vi fått 3 veldig spennende foredrag. Vi har fått mye overraskende data, mye kjent og mye skremmende, men også litt håp. Så nå skal vi ha tid for litt spørsmål, og vi skal få de 3 foredragsholderne opp igjen, men til å moderere spørsmålsrunden så skal vi ha Eystein Jansen. Han professor i geovitenskap, paleoklimatologi. Han også tilknyttet Bjerknessenteret for klimaforskning, og som kanskje noen av dere vet her allerede, så har han nylig valgt som visepresident i den europeiske forskningsrådet, og han ble faktisk den første nordmann som innehar dette vervet, så det er jo stort. Eystein forsker på havstrømmer og deres innvirkning på klima, samt naturlig klimavariasjon. Han etablerte Bjerknessenteret for klimaforskning og var direktør for senteret i perioden 2002 til 2013. I 2014 til 2019 var han leder for det store ERC-forskningsprosjektet Eystein om klimaendringer. Han også direktør for Bergensnoden av Akademimøte, og i 2019 mottok han Bryggerprisen for livslangt bidrag til geologisk forskning, i tillegg til Melserprisen for fremragende forskning. Så da vil jeg be Eystein komme opp og moderere de foredragsholderne som har vært her, og så håper jeg foredragsholderen vil sette seg ned og ta plass i de gode lenestolene her. Takk skal du ha, Lise. Og da tenker jeg at det er først og fremst spørsmål fra salen som skal drive dette fremover. Så spørsmål, kommentarer, provokasjoner, alt er lov. Så da lurer jeg på om det er noen som har noen umiddelbare spørsmål. Dag? Vent til du får... Dette skal jo streames og tas opp og legges ut, så vi må bruke mikrofonen. Ja, først takke for 3 gode foredrag. Til siste foredrag så hørte jeg om mulighetene for prediksjon. Og så har vi også hørt om disse tipping points. Og da slår det meg kanskje at tipping points er vel noe som gjør at prediksjoner er veldig vanskelig. Litt sånn paradoksalt. Altså jeg mener, et tipping point gjør at du ender opp i et nytt type system som du ikke egentlig vet hva er for noe. Er det ikke slik? Og vil ikke det egentlig da vanskeliggjøre en type prediksjon hvis vi står overfor slike tipping points? Svaret er jo åpenbart ja, men jeg er uenig med premissene, for vi er så veldig opptatt av hele tiden gå og undersøke det spektakulære, hele tiden for å pushe det til å forstå eller observere. Nå bryter det sammen, mens vi har masse her å gjøre med å forstå og få forutsigbarhet inn i sånn som det fungerer nå, de kjedelige, hverdagslige svingningene opp og ned. Så vi er så veldig hissige på grøten. Vi skal hele tiden frem til... Så det er masse arbeid å gjøre i å forstå hva skal jeg si, hverdagen, og ikke bare gå rett til de katastrofale søndagene. Og så vil vi ha et problem, spesielt hvis det er en sånn ren regresjonsøvelse på at vi er avhengig av at fremtiden kun skal være hendelser slik vi har observert det. Da vil jo ikke en sånn prediksjon funke. Neste jeg har sett Gunn. Dette er fra en som ikke har greie på det dere snakker om egentlig. Men siden tipping points kom opp, så kan jeg si at jeg har litt greie på det, for det modellerer vi i samfunnsvitenskapene også. Og der var det veldig lenge snakk om at det var noen tipping points som viste seg, når vi fikk bedre data, ikke eksisterte. Det er et svensk paper som er stadig vekk referert veldig mye til, som aldri er ordentlig publisert, for de påstod at det var et tipping point, og temaet der dreier seg om andelen innvandrerbarn på skolen, og om det har noe å si for hvordan det går med elevene på skolen. Så det er et helt annet tema da. Men der var det sånn at man lenge trodde at hvis du fikk over 30% innvandrerbarn på skolen i snitt, så ville det ha betydning.
De analysene som gjort I ettertid viser seg at tipping points ikke finnes. Så siden dette ble tatt opp, så bare lurer jeg på, har dere data bakover I tid hvor dere faktisk har påvist disse tipping pointene? Christoph, jeg vil... det sånn at man kan... det et problem med terminologien. Så det masse snakk om tipping points. Og hva en tipping point ikke var... Mange mener med en tipping point en regimskift, men det to forskjeller. En tipping point bare en terskel. Ja? Så, og var det... Hvis det skjer noe, så det regimskift fra en stabil tilstand til en ny stabil tilstand. Og jeg enig I at tipping point ikke en vitenskapelig begrep, men kom opp fra lufta mer eller mindre. Det en veldig interessant artikkel by Russell og Nisse fra 2009 som beskriver det, også bruker av det begrepet tipping point I climate change research. Og de beskriver det som en generative metafor. Ja? Så det veldig... Så de mediene liker dette, fordi de får mer kliks. Det samme som med nuklearkatastrofe I Ukraina. Ja? Som kan skje, men vi vet ikke. Men det så det litt problematisk. Men vi finner I datasett og I modellkjøringer finner vi disse regimeskifts, men det mer vanskelig å finne disse terskelpunkter og de tipping points. Og forbringer det pådriv sammen med det hva skjer med abrupte endringer veldig vanskelig, og da begynner vi nå. Det planlagt en TIPMAP Model Intercomparison Project for spesielt se på disse vippepunkter I modellkjøringer under forskjellige randbetingelser. Og vi analyserer også de kjøringer som blir gjort for det siste FNs klimapanelrapporten med hensyn til hva skjer I havet. Hvor det plutselige endringer, lokal eller global. Og man finner masse av dem. Og det også på siste rekken her I auditoriet en spesialist som ser spesielt på disse tingene. Spesielt på oppvarming og oksygen. Og man finner disse endringene. Og hva man kan si at under oppvarming disse abrupte endringene det en større frekvens. Man kan ikke forutse eller predikere hvert enkelt event. Ja? Men man kan se med statistikken også hetebølger I havet. Det blir sterkere og med større frekvens. Slike ting kan vi med en viss sikkerhet predikere. Og med analysere de historiske perioder, der disse fingerprint-metoder, hvor man kan finne ut mer om dette, og bringe også datasett som ikke fullstendig, hvor det deler ikke, hvor man har ikke en fullstendig tidsserie over. Da kan man bruke disse datasett for å finne et bilde om disse abrupte endringene også. Men du har rett, og det disse kontinuerlige, sikre endringer som vi får, som ikke så spektakulære, de kan være muligens mer dramatisk enn disse tipping points som en generative metafor som. Ok, Tor, du vil... Ja, altså bare kort, nå kjenner jeg ikke samfunnsvitenskapen godt nok, men altså vi sliter litt med terminologien, at vi har gjort den litt for fleksibel innenfor klimaforskningen. Media liker det, vi liker av og til. Så det blir, altså, vi har gjort det litt utydelig. Men så det også slik at I noen av de konseptuelle modellene vi har for å tallfeste ting, så de klart til stede, men det også en rådende oppfatning. Jeg sier ikke at han 100% riktig, men det en rådende oppfatning av jo mer komplekst du klarer å beskrive systemet, jo mer ting du tar hensyn til, jo vanskeligere det å drive systemet til en type tipping point oppførsel.
Det må ikke være slik, men det ser vi ofte, at jo flere ting du tar hensyn til, jo mer komplett beskrivelse, jo vanskeligere det å pushe det til en sånn identifiserbar terskel. Da ser jeg om det flere hender oppe. Da har jeg et spørsmål først til Christoph. Dette med havforsurning, har det den typen potensiell tipping point, eller terskel der den ikke reverserbar, eller det noe man kan restaurere seg vekk fra? Om man kan restaurere den... Ja, eller at systemet relativt lett kan komme tilbake. For eksempel, sjøisen kan jo legge seg neste år. Ja. Men hvordan det med havforsuring? Nei, men med havforsuring det sånn at det ikke mulig for å endre. Så så kjemien i havet sånn at havet kan balansere... Hvis vi bringer inn noe CO2 i atmosfæren, så omtrent 90% vil bli tatt opp av havet, og 10% blir i atmosfæren. Ja, men det tar lang tid. Ja? Og man har dette karbon i havet, og pH-verdien går ned proporsjonalt med dette. Og det eneste som man kan gjøre hvis det en prosess som tar ut CO2 fra systemet. For eksempel, vi kan begynne for å ta CO2-fangst fra atmosfæren, og da blir havet en kilde til atmosfæren. Ja? Må du hente alt dette, hva havet har tatt opp, ut av havet. Det ikke mulig for å gjøre. Det veldig langtidsprosesser som flere millioner år som kan fikse det. I prinsippet det mulig, men det ikke relevant for mennesker eller politikken. Så det også beskrevet i IPCC-rapporten, i S-rock og i det nye også det som kom ut dette året. Det kan ikke føres tilbake. Og det også fare med å ha disse negative emissions, og politikerne arbeider med negative emissions. Vi kan fikse det senere, vi kan nå bruke litt mer CO2 og ha større emissioner, da kan vi ta dette ut av havet etterpå. Men det fungerer ikke fordi, eller det fungerer, men det reaksjonen at man plutselig har en lav havsirkulasjon med en kaldere klima, og da svinger klimaet tilbake, her spesielt for Norge, tilbake til en kaldere tilstand, hvor etter samfunnet har tilpasset seg til et varmere klima, og etterpå går det opp igjen. Så det en ny regning fra Jørg Schwinger fra Bjerknessenteret kom ut i året, som viser dette, og det ikke enkelt å fikse. Men med CO2, så det en del, ta ut med negative emissions, ta dette ut, men det så masse karbon lagret i havet allerede, at jeg tror det ingen realistisk opsjon hittil. Kanskje det smarte mennesker som finner en ny metode, men jeg vil ikke forvente dette. Ok. Spørsmål fra salen? Lise? Ja, jeg var veldig fascinert over den temperaturøkningen, eller det som du rapporterte at det var 20 grader i sjøvannet på dyphavet. Det gjort noe som helst biologi? Dette gjort fra foraminiferene? Det en helt annen type, så da kan leve ved 20 grader enn ved 1-2 grader, som du finner vanligvis på dyphavet? Jeg har jobbet mye med biologi på dyphavet, og det lave temperaturer og altså sakte prosesser. Så vet du noe om biologien og hvordan de har har det vært masseutrydelser da når du har disse toppene, eller? Vi ser at det store endringer i artssammensetning mellom foraminiferene. Vi vet
for tiden ikke mye om hvor fort disse endringene har skjedd. Altså den tidsserien jeg viste var over 65 millioner år, så det kan godt hende at det var liksom 1 million år tid for den endringen, sånn at fauna kunne tilpasse seg. Så dette det første inntrykket vi har nå, og så holder vi på med å finne ut hvor fort dette har skjedd. Ja. Jeg har egentlig et oppfølgingsspørsmål til deg, Nele, i forhold til dette. Hva tror du den optimale tidsoppløsningen man kan få tak i når det gjelder disse tidlige endringene? Ut fra det du vet om hvilke kjerner som tilgjengelige for å måle dette i. Den beste tidsoppnåelsen. Ja, det var liksom hvis alt gikk på best mulig måte. Ja, altså problemet med å gå så langt tilbake i tid jo at vi må ha et sted hvor sedimentene bygger seg opp langsomt nok, sånn at vi kan komme langt tilbake i tid, så da blir tidsoppløsningen begrenset på grunn av det. Så jeg tror vi kommer ikke til å klare bedre enn sånn noen tusen år med de arkivene. Men samtidig finnes det også arkiver på land, hvor vi finner for eksempel store skjell, og der kan vi til og med gjøre analyser som gir oss årlige eller sesonale oppløsninger. Så vi har på en måte en ganske høyfrekvent metode, altså en metode for høyfrekvente data fra sånne type arkiver, og så har vi det dyphavet som begrenset. Imellom de har vi et problem. Ja. Konstruksjon. Flere spørsmål. Da et spørsmål til deg, Tor. Den rapporten din, den gikk frem til 2100, men det jo ingen grunn til å tro at disse endringene stopper da. Så hva tenker du om? Du hadde sånn what we must prepare for, men vi må vel egentlig forberede oss på noe som enda verre og tar oss enda videre på den trenden som vi inne i. Ja. Du tenker oppvarming, havstigning og sånne spørsmål. Ja, altså, det jo interessant det der en tema med commitment, og det jo på mye det altså, hva har vi forpliktet inn i systemet allerede? Og Christoph snakker om de veldig lange tidsskalaene. Så kanskje vi like godt skulle bare slå til på den første sliden og sagt at det var det som var i pipeline. Men altså, noe av dette så vi ganske naivt på, så dette ting som i noen grad ikke vil gå veldig mye verre av de tingene jeg viste. Men selvfølgelig, altså, du har ting som saktevirkende. Altså, i systemet så det en ubalanse mellom du har en umiddelbar respons på å slippe ut den CO2-en, og skal du finne ut av det selv, så må du jo i balanse i sedimenteringen, som på geologisk tidsskala. Men sånn som det spennet som stod i vannstand, hva var det? Opp mot 1 meter, der ligger en del av disse usikkerhetene allerede inne, også for at det et usikkert forskningsfelt fremdeles. Så jeg ikke super ukomfortabel med det der. Men det mulig vi skulle gunnet på litt til. Vil du si noe her, Christoph, om de mer langsiktige perspektivene? Det sånn at jeg viser dette bildet med dette korrelasjon med den cumulative CO2-emisjonen og oppvarming. Det nesten lineær, det ikke fullstendig, det diskuterer folk fortsatt litt. Og med negative emisjoner det ikke spesielt, ikke fullstendig lineær. Så men det man kan se, så hvis det direkte avhengig hvor mange CO2 eller andre drivhusgasser vi bruker oppvarming, hele historien som vi har bak oss teller for dette oppvarming. Men hva nå hvis man stopper emisjonene, og man har ikke mer helt, alle emisjoner stopper man, og man hadde tenkt at etterpå, hvis man gjør det, så at det stadig samme oppvarming som
som skjer som en committed one. Hva nå at mer eller mindre temperaturen blir på dette nivået. Så det gode nyheter. Så hvis vi klarer å stoppe emisjonene, så får vi ikke enda mer oppvarming i fremtiden. Men det mer eller mindre en teoretisk ting, men likevel er situasjonen ikke helt håpløst. Så det vil si, hvis vi sparer emissioner, hvis vi endrer vår livsstil, hvis vi har mer Zoom-møter eller andre, beklager, det var ingen reklame, videomøter, og kanskje gleder oss mer med en litt avslappende livsstil, så hjelper dette til slutten. Og alle diskusjoner om renewable energies, fornybare energier, så hvis man sammenligner det med covid-situasjonen, det det vaksine. Ja? Så de renewables vaksine for å løse problemet. Og man må... Så jeg har spurt rundt i community, hva tenker dere om vaksine for klimaendring, og renewable energies stikkordet her. Og jeg tror det kan hjelpe oss, og det effektivt i prinsippet at vi får ikke en veldig stor committed oppvarming etterpå. Så det gode nyheter. Det litt ny resultat spesielt fra disse SECMIP og CDR-MIP kjøringer med J-systemmodeller. Ok. Lars? Og så slipper jeg det til på slutten, og så må vi runde av. Ja, takk for 3 veldig spennende foredrag. Men jeg har en kommentar til den diskusjonen dere hadde om tipping points. Fordi hvis vi går tilbake til den rapporten som Tor Eldevik beskrev, bakgrunnen for at den ble satt i gang opprinnelig i diskusjoner i Brussel, var jo tyske forskeres antydning av at den transatlantiske transporten av varme ville nå et tipping point, at vi altså ville få en close down av Golfstrømmen. Og denne ekspertgruppen som da Tor ledet, den konkluderte jo da med at dette ser ikke ut til å være noe alvorlig problem. Altså det finnes ikke noe slikt tipping point. Men allikevel det jo fortsatt noen tyske kolleger av deg som argumenterer den samme veien, selv om du da valgte å gå forbi det i ditt foredrag. Så det jo fortsatt noen som sier at her nærmer vi oss et tipping point. Jeg har bare lyst til å be deg kommentere det litt, selv om den rapporten som du ledet, den konkluderte jo med at det finnes ikke. Så har jeg en annen kommentar, og det styrken i denne diskusjonen. Den går jo på de fysiske og kjemiske havforstyrring. Men det har jo det mye mindre beskrevet hva man kan, fordi det dårligere, sånn som du var inne på. Hvilke konsekvenser har det for de biologiske systemene? Og der jo, hvis vi hadde hatt en oppvarming som gikk så langsomt som hvis vi reverserte den geologiske tiden, så har man jo muligheter for at systemene vil evolusjonsmessig tilpasse seg. Det har vi jo ikke nå. Organismene vil stort sett være de samme som de vi har nå. Og det betyr at vi kan vel predikere en god del om hva som vil skje ved en fortsatt både høy temperatur og enda verre oppvarming. Og det diskuteres jo nå da, utover det som du beskrev i din rapport, hva som skjer med de biologiske systemene. Alt fra encelte plante-dyreorganismer og videre oppover til tørrfisken din på toppen. Altså, hva det egentlig vi kan vente av endringer i de biologiske systemene, som jo selvfølgelig har alvorlige konsekvenser, også for norske fiskerier. Slipper jeg det til Tor til slutt, for Christoph vil også kommentere dette med havsirkulasjonen, men veldig kort, Christoph. Så man kan si med 2-3 graders oppvarming sannsynligheten for en veldig sterk 50% endring av havsirkulasjonen. Det fortsatt 1%. Ja?
Så vil du stige på et fly hvor du har en chance 1 til 99 at den styrter, så ja, det ikke så sannsynlig, men likevel denne små sannsynlighet likevel betydelig. Og det folk som det ikke helt avklart. Tendensen at man sier det vil ikke komme en kollaps, men jeg i prinsippet tenker det også, men det litt, man skal ikke være uforsiktig, så det fortsatt fare. Takk skal du ha. Da tog et relativt kort slutt. Ja, det hyggelig dette med min rapport. Altså, Alexander den store, Robert sånn og sånn, hadde han ikke med seg en gang en kokk. Så det var jo ESAK sin rapport, og jeg var med å lede ekspertutvalget, så vi var noen 20 stykker, til dels pisket av deg blant annet. Vi sier ikke at dette tipping pointet kanskje ikke eksisterer. Vi sier at vi tilsynelatende langt unna en slik tilstand nå. Vi tror også det en ekstremt usannsynlig tilstand. Men vi skriver fremdeles at det en sånn low likelihood, high impact, og det må fortsette å overvåkes. Så vi dessverre slik at både i media, og sånn som vi har spilt det til media, og også en del forskningsfelt, mye mer opptatt av at dette en reell mulighet, at det en tilstand vi faktisk på vei inn i nå, enn det jeg mener som fagperson, og det dette ekspertutvalget som jeg var klok nok til å sette seg opp med, mener. Okay, da tror jeg at vi runder av der. Vil du si noe til slutt, Lise? Det sikkert noen praktiske beskjeder også. Takk for meg.